Luft så svart med stjerners lys, et hav så mørkt og dypt. Men jeg kjenner noen som er trøtt, og de sover snart så søtt. Rundt og rundt en liten båt, så liten som din hand. Ute på havet driver den, langt, så langt fra land. Tenn din lille lykt nå. Senk ditt lille seil. Til drømmehagen. Kom, bli med meg. Hinkel, pinkel, hinkel, honk. Nå skal vi bli med. Ninkinonk. Å nei, det er ninkinonken. Bli med, ninkinonken. Hvem kommer nå? Hopsi-daisy! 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 Oh. Hallo, Hopsi-daisy! Oh. Hopsi-daisy, her er jeg! Bare jeg er Hopsi 1. Bare jeg er daisy og hipsi-hopsi-daisy nå! Hva er det Hopsi-daisy gjør? Hopsi-daisy! Hopsi-daisy, skal du ta en dans? Hopsi-daisy! Hopsi-daisy-daisy-bø og Hopsi-daisy-den. Hun faller plopp og kommer opp, men faller plopp igjen. På lette ben hun tar en snurr, så bøyer hun seg ned. Så vinker litt og trampetakt og snurrer rundt CD. Hopsi-daisy-daisy-bø og hopsi-daisy-den. Hopsi-daisy-daisy-bø, så... Gjør vi det hele igjen? Hopsi-daisy, hopsi-daisy! Igjen? En danseglad dag, Hopsi-daisy. Hopsi-daisy! Daisy-bø!
Hopsi-deisi, har du tenkt til å danse mer? Hopsi-deisi. Kan vi få bli med? Hvem kommer nå? Tomlingene? Hallo, tomlingene. Omlinge, tomlinge, bank på her. Omlinge, tomlinge, sitt ned der. Omlinge, tomlinge, nese på snei. Omlinge, tomlinge, ja, hei på deg. Tomlingene, Hopsi-deisi har en danseglad dag i dag. Hopsi-deisi? Har du tenkt til å danse med tomlingene? Se på de. Hopsi-deisi danser med tomlingene. Så nydelig dansing, Hopsi-deisi. Så nydelig dansing, tomlingene. Hopsi-deisi.
For en danseglad dag, Hopsi Daisy. Hvem bor her? Det er konglene. Konglene er venner av meg, selv om de er veldig små. Og selv om det er 10 av dem, ses de nesten ikke nå. 1 kongle, 2 kongler, 3 kongler, 4 kongler, 5 kongler, 6 kongler, 7 kongler, 8 kongler, 9 kongler, 10 kongler. Hvem kommer nå? Hopsi Daisy. Kongler, Hopsi Daisy har en danseglad dag i dag. Hopsi Daisy, har du tenkt å danse med konglene? Se på det. Hopsi Daisy danser med konglene. Så nydelig dansing, Hopsi Daisy. Daisy Bø. Daisy Bø. Så nydelig dansing, kongler. For en danseglad dag, Hopsi Daisy. Plinky Plonken. Hvem flyr med Plinky Plonken? Hinkel Pinkel.
Hallo, Hinkelpinkel. Hei, jeg heter Hinkelpinkel. Hinkelpinkel, klinkel, tinkel, dinkel. Hei, jeg heter Hinkelpinkel. Hinkelpinkel, klinkel, tinkel, hoi. Hva er den lyden, Hopsi-Daisy? Plinky-plonken. Hopsi-Daisy! Og se, det er Hinkelpinkel. Hopsi-Daisy og Hinkelpinkel. Hopsi-Daisy! Hopsi-Daisy! Hinkelpinkel, Hopsi-Daisy har en danseglad dag i dag. Se på det. Hopsi-Daisy danser med Hinkelpinkel. Så nydelig dansing, Hopsi-Daisy og Hinkelpinkel. Hopsi-Daisy og Hinkelpinkel er beste venner. Hopsi-Daisy, Daisy-Bø og Hopsi-Daisy-Den. Hun faller plopp og kommer opp, men faller plopp igjen. På lette ben hun tar en snurr, så bøyer hun seg ned. Så vinker litt og trampetakt og snurrer rundt, se det. Hopsi-Daisy, Daisy-Bø og Hopsi-Daisy-Den. Hopsi-Daisy, Daisy-Bø, så... For en danseglad dag, Hopsi-Daisy. Er ikke det fint? Hopsi-Daisy!
De teiene har sunget sangen sin. Nå er det leggetid, Hopsy-Daisy. En historie. Det var en gang i drømmehagen. Hopsy-Daisy danset. Hun danset med tomlingene. Hun danset med de bittesmå konglene. Og hun danset med Hinkelpinkel. Så nydelig dansing, Hopsy-Daisy. Hopsy-Daisy elsker å danse. Sove nå, Hopsy-Daisy. Hopsy-Daisy. Daisy-Bø. Daisy-Bø. Sove nå, tomlingene. Sove nå, kongler. Sove nå, makka-pakka. Sove nå, ha-hoene. Sove nå, ninki-nonk. Og sove nå, plinki-plonk. Sove nå, alle sammen. Nei, vent nå litt. Det er noen som ikke er i seng. Hvem er det som ikke er i seng? Hinkelpinkel er ikke i seng. Bare ta det rolig, Hinkelpinkel. Vi må si ha det nå.